Si meg hva du bærer på som bøyer ned din sjel. Du søker alle veier, men blir aldri hel. Skjult bak masse flotte ord dekker du deg godt. Du smiler pent, er høflig, en fasade fin og flott. Hva tror du kan vente av denne verdens råd? Svika du har opplevd, de følger en rød tråd. Vennene rundt deg, de er ikke dine venner. De du tror står nærmest, gir bare falske klemmer. Men veien, den er alltid der, har sagt det i mitt ord. Kom til meg med alle ting som i ditt hjerte bor. Den smerten som du bærer på, har jeg tatt på meg. Aldri mer alene her, jeg svikter aldri deg.